I julikvelden slår flammer og røyk høyt til værs over den gamle bryggen i Bergen. Tyskebryggen, som den også har vært kalt, har holdt seg fri av ildens herjinger i 250 år. Men denne gangen skulle 6-7 av de gamle, knusktørre trebygningene bukke under, trass i energisk slokkingsarbeid fra brannvesen, marinegaster og sivilforsvar. Skadene løper opp i 12 millioner kroner. Tredjeparten av bryggen ble totalskadd, og det som før var Nord-Europas største samling av trehus, står betraktelig redusert tilbake. Enestående kulturminner fra norsk middelalder er gått tapt, kulturminner som var i daglig bruk, og som var en del av Bergens stolthet.